piken med fyrstikkene. Det var bitende kaldt. Det snødde og tok alt til å skumre. Det var den siste aften i året, nyttårsaften. I kulden og mørket gikk en liten fattig pike på gaten, barhodet og barbent. Ja, hun hadde nok hatt tøfler på da hun gikk hjemmefra, men hva hjelp var det i det? Tøflene var alt for store. Moren hennes hadde brukt dem, så store var de. Og da hun skulle skynde seg over gaten for å komme unna to vogner som for forbi, mistet hun dem. Den ene var ikke til å finne igjen. Den andre tok en gutt og sprang av gårde med. Han kunne bruke den til vugge når han fikk barn, sa han. Der gikk den vesle piken på de bare små føttene sine, som var røde og blå av kulde. I det gamle forkleet sitt hadde hun en mengde fyrstykker, og i hånden holdt hun en eske. Ingen hadde kjøpt noe av henne hele dagen. Ingen hadde gitt henne så mye som en skilling. Sulten og frossen gikk hun og så forkuet ut, stakkars liten. Snøfyllene falt i det lange gule håret hennes, som krøllet seg så vakkert i nakken, men den stasen tenkte hun ikke på. Borti en krok mellom to hus, det ene stakk litt lenger frem i gaten enn det andre, satte hun seg og krøp sammen. De små bena sine trakk hun opp under seg, men hun frøs enda mer, og hjem torde hun ikke gå. Hun hadde jo ikke solgt noen fyrstikker, ikke fått en eneste skilling, og faren ville slå henne. Kaldt var det hjemme også. De hadde bare hustaket over hodet, og vinden pep inn enda det var stappet halm og filler i de verste sprekene. De små hendene hennes var halvdøde av kulde. Å, en liten fyrstikk ville gjøre så godt. Torde hun bare ta en ut av esken, stryke den av og varme fingrene sine. Hun tok en og strøk. Ritsch! Nei, som det sprutet og lyste. Det var en varm, klar lue, akkurat som et lite lys når hun holdt hånden rundt. Og et merkelig lys var det. Den vesle piken syntes hun satt foran en stor kakkelovn med blanke messingknotter og messingtrommel. Ilden brente så velsignet og varmet så godt. Hun strakte også føttene frem for å varme dem, men da sluknet flammen. Kakkelovnen ble borte, og hun satt med stumpen og den brente fyrstikken i hånden. Hun tente en ny. Den brente og lyste, og der skinnet falt på muren, ble den gjennomsiktig som flor. Hun så rett inn i stuen. Der sto bordet dekket med skinnende hvit duk og fint porselen. En deilig stekt gås, fylt med epler og svisker, sto rykende varm på bordet. Men noe som var enda herligere, med ett hoppet gåsesteken ned fra fatet og vagget med gaffel og kniv i ryggen, bortover gulvet og helt frem til den fattige piken. Da sloknet fyrstikken, og det var bare den tykke, kalde muren igjen. Hun strøk av en fyrstikk til. Da satt hun under det herligste juletreet. Det var enda større enn det hun hadde sett bak vinduet til den rike kjøpmannen nå sist jul. Tusener av lys brente på de grønne grenene, og brogede bilder, akkurat som de man pynter opp med i butikkvinduene, så ned på henne. Piken strakte begge hendene i været. Da sluknet fyrstikken. Alle julelysene steg høyere og høyere opp, og til sist så hun at de var klare stjerner. En av dem falt og trakk en lang ildstripe etter seg på himmelen. «Nå er det noen som dør», sa hun. For gamle mormor, den eneste som hadde vært god mot henne, men som nå var død, hadde sagt: «Når en stjerne faller, går en sjel opp til Gud.» Hun tente en ny fyrstikk.
Den lyste rundt omkring, og i skinnet sto gamle mormor, så klar og strålende, så mild og velsignet. «Mormor!» ropte den lille. «Å, ta meg med deg! Jeg vet du er borte når fyrstikken går ut. Borte, akkurat som den varme kakkelovnen, og den herlige gåsesteken, og det store, deilige juletreet.» Og hun skyndte seg og strøk av resten av fyrstikken som var i esken. Hun ville holde mormor fast så lenge som mulig. Og fyrstikkene lyste med slik glans at det var lysere enn den klareste dag. Mormor hadde aldri vært så vakker og så staut før. Hun tok den lille opp på armen sin, og sammen fløy de i glans og glede høyt, høyt opp. Der var det ingen kulde, ingen sult og ingen angst. De var hos Gud. Neste morgen satt den vesle piken i gatekroken med røde kinner og smil om munn. Hun var død, frosset i hjel den siste aften i det gamle året. Nyttårssolen rant opp over henne som satt der med fyrstikkene sine. Nesten en hel eske var brent opp. «Ja, hun har vel villet varme seg», sa folk. Ingen visste noe om alt det vakre hun hadde sett. Og ingen visste at hun i slik stråleglans var gått inn til nyttårsgleden, sammen med gamle mormor.